Er det good to tell you? Ja. Nå skal vi da gjøre den videoen der vi 5 ting vi vil ha med oss med deg. Ja. Og da begynner vi! Det er vel yndlingsputten. Den ser sånn ut. Og det her er stjerne. Hvis dere så det. Så den Putter vi den i bagen med en gang. Og så er det yndlingsdukken vår. En Barbie elsker-leke. Jeg liker å naken. Og jeg liker å ha en sånn kjole. Så tidlig. Og så ødelagte vinger. Ja. Veldig fin, og jeg digger Se på det vakre håret. Se på det vakre kjolen. Og det vakre gule. Så er det bamsen vår. Elfenbamse. Og en liten som ser sånn. Det legger ned fordi at jeg husker uten den. Jeg klarer ikke å sove med denne harde, myke, gode bamsen! Ja, med en gang. Og så har vi litt forskjellige ting. Ja. Det er spillet Dora. Jeg vet ikke om alle drikkene, egentlig. Men uansett har vi spillet. Jeg får frem en sånn Ja, og en ting, det er denne her. Patch-up-greien. Ja, patch-up. Der vil jeg ha steiner og skjell. Med sangen. Og så liker jeg å danse. Alt med en gang. er bare så gøy. Tusen takk for oss. Håper dere vil gjøre det. Ha det! Da får jeg bare tro. Alt er sånn. Så takk for meg skikkelig. Vi er helt baken. Ja. Og den andre tingen er som det som er. Og så har vi tatt den. Og så telefonen. Telefonen, iPaden, mascara og sonder. Det var det vi tar med fra det øyet. Og. Vi kan sånn mat. Ja.